Kjære Bente og Kato, vi samlet her I dag fordi dere ønsker å gi Synnøve Lønn var 34 år gammel, hadde en sønn på 8 år, Markus Svensen. Dette altså eksmannen til Esther Synnøve, faren til Markus. Jandi, vet dere at han mishandlet henne? Hvor skal vi? Vesla Mortensen. Veier fra hjemtrakten henne, som forsvann for et år siden. Hun gikk I klassen min. Hun ble mobba. De var etter henne, alle sammen. En gang holdt de henne under vann. Borti myra her. Hva tror du har skjedd med Vesla, Stenar? Vi et tre sammen som sånn barkgrøt. Det kan snakkes selv om det dødt.